Men er vi klar for tur? Nå skal vi til Nord-Norge. Ja! Og det er søndagsettermiddag, men vi skal nå kjøre et stykke opp i Nord-Trøndelag i hvert fall før vi stopper. Ja. We were made for each other to hold on to. I was carved out of redwood beneath your moon. I was birthed in the mountains under the sun. Holmset camping i Namdalseid ligger idyllisk til like ved Årgårdselva. Her kan du kjøpe deg fiskekort for å fiske, og kan også leie kajak. Og er du en ordentlig landkrabbe, så finnes det elsykkel å få leid også. Vi valgte å kjøre Ytternamdalen i stedet for fylkesvei 17 mellom Namsos og fylkesgrensa til Nordland. For der er så mye vakker natur å se. Nå har jeg kommet til en plass som heter for Lund. Ja. Og vi skal ta ferge over, og det er kø så langt som jeg ser. Kan hende at det blir neste ferge. Der for ferge. Uten oss. Uten oss. Og nå blir det lunsj og en kopp kaffe. Har jeg hørt litt om? I Brønnøysund er det etablert en bobilparkering som er veldig sentrumsnær. Og det liker vi bobilfolk, vet du.
folkens. Nå en ny dag. Vi befinner oss i Brønnøysund og står nå på farten for vi skal kjøre videre nordover. Ja, og da skal vi ta ferja til Vega. Det skal vi, vet du. Og når vi kommer dit så har vi ikke helt klart ennå, men det jo en 2-3 campingplasser der, og det en trapp det går an å gå, og det noe verdensarvsenter. Og... Ja, men først så skal vi gå og stille oss i fergekø. Vi tror kanskje at det kan være en fergekø, for det er jo gratis ferge over. Ja, da blir det sikkert fergekø. Ja, det tror jeg. Så, men det får vi se. Og når vi kom til fergeleiet, så hamna vi fort i spor 2, selv om vi kom dit over en time før ferget skulle gå. Men vi ble med på den første avgangen over til Vega. Dog var det mange biler som måtte stå igjen og vente ytterligere 2 timer på neste fergeavgangen. Er en øy og en kommune på Helgelandskysten med ca. 1200 innbyggere. Jordbruk og fiske er hovednæringen her, sammen med tjenesteytende næringer som for eksempel turisme. Vi har bestemt oss for å dra til Sundsvoll Camping, som ligger på vestsiden av øya, like i nærheten av Vegatroppa. Ny dag. Det var nye muligheter. Ja. Vi er fortsatt på Vega. Vi er på vei bort fra Sundvåg camping, og det vi bodde i natt. Ja. Og nå skal vi til det verdensarvsenteret. Vega i Jan. Så vi starter der nå før vi stiller oss i fergekø igjen. Vegaøyene kom på UNESCOs verdensarvliste i 2004. Ederdun, ærfugl og det unike kulturlandskapet er en vesentlig bidragsytter til det. På verdensarvsenteret kan man lære litt mer om både ærfugldrift og livet til bønder og fiskere.
morgen. God morgen. Da det en ny dag her I Sandnessjøen. Og I dag har vi faktisk bestemt oss for å kjøre inn til E16 og kjøre over Saltfjellet nordover. For at det litt finere vi nord for Saltfjellet. En liten kunststopp her på Arctic Circle Classic Motorcycle Museum I Storforsøy. Her må vi bare inn og se, for her var Bakstad-gutta nå. Museet ble startet av Benny Sætermo I 2016, men akkurat I dag når vi her, så det junior som museumsbestyrer og guide. Og det mangler hverken kunnskap eller formidlingsevne hos han, altså. Det fra slutten av 60 I begynnelsen av 70-tallet, sånn. Ok. Ja. Den var populær I min ungdom, ja. Ja. Farsesykkel. Vi drar videre nordover over Saltfjellet, og I neste episode av Ekspedisjon Nord-Norge besøker vi blant annet Bodø, Steigen og Vesterålen. Heng med, så får du se hva som skjer.